Da får du en symmetrisk linje foran. Får du fløfje puddeløre. Nei, det var ikke puddeløre, det var vanlige hundeøresveiser her. Men puddeløresveisen er litt annerledes den, skjønner du. I hvert fall, så det er veldig moteriktig, og om du for eksempel skal på festival, sånn til sommeren, så er det her sveisen å bruke. Så går vi videre til glassbollesveisen. Det er akkurat det samme prinsippet, bare at man kvitter seg med de ørene.